Ok. Då klokka fem. Så då tänker jag att vi sätter igång dagens session så välkommen. Och otroligt hyggligt att så många har kommit hit för att se på oss. Lite långt ut på eftermiddagen på onsdag, det kan ju vara lite tungt. Men det här ser ju väldigt lovande ut. Och hjärtligt välkommen till de som följer oss på livestream. Så välkommen till Aitsiva Bioenergi och till vårt arrangemang här på förnybar båten. Och mitt namn där är Marit Storvik. Jag är administrerande direktör I Aitsiva Bioenergi. Och jag har då fått den stora ära att guida oss in I dagens tema som har fått den fantastisk fängande titeln Hur kan Norge styrka satsningen på lokala överskottsenergi I möte med europeisk regelverk? Tusen tack för den. Men alltså överskriften till trots, det här är faktiskt ett väldigt viktigt tema för oss. Och det är ju ett väldigt viktigt tema I den stora kraftdiskussion som har föregått över några dagar nu. För nu sker det väldigt mycket, inte bara I Europa, men också I Norge och det norska regelverket som har direkt inflytelse på oss och den vardagen som vi står på. Så det är så otroligt viktigt att politiker och myndigheter är upps på de tingen som faktiskt sker. Så är det ju ett lite intressant panel som vi har satt samman idag. För vad I all världen är egentligen sammanhangen mellan Elvia som är Norges största nätselskap och avfallsbranschen, Avfall Norge. För det är ju kanske inte så uppenbart för de som inte är inne I våres världen. Och det är klart att bägge vet ju är pådrivare för omställning på sin måte. Men kanske det viktigaste fällesnämnaren här är ju god resursutnyttelse. För de som har följt med på vad Elvia har snackat om de sista dagarna så är ju de väldigt upptatt av hur man kan få brukt den kapaciteten vi faktiskt har I nätet på en bäst möjlig måte för vi måste börja och bygga nytt. Mens Avfall Norge på sin sida är ju upptatt av cirkulär ekonomi och där och gjenbruka resurserna och ombruk och få den cirkulära ekonomin till att bli bäst möjlig. Och bägge delar handlar ju om god resursutnyttelse. Men det är klart, de här två ganska olika sektorerna, de blir ju bunden väldigt fint samman med The Missing Link som är fjärrvärme. För själv om Avfall Norge önskar att få till en cirkulär ekonomi så är det fortsatt sån att det är en del avfall som inte lär sig återvinna eller bruk på annat vis. Men det avfallet där innehåller ganska stora mängder energi och den energin den utnyttjar vi till att fyra upp fjärrvärmen och ge värme och energi till bioindustri på de områden som vi är. Och därmed så har vi fått en väldigt fin symbios och så har vi på något sätt ett samarbete I mellan sektorer som inte var så uppenbart kunde hjälpa varandra. Vi måste ju sätta lite kontext. Och för de som har vandrat runt nu de här dagarna så har de nog hört några referenser om energikommissionens sin rapport. Så jag ska inte bruka så väldigt mycket tid på det, men det de väldigt många inte vet. Det är ju att den här rapporten också ger en ganska behörig omtale av fjärrvärmen sin roll I den omställningen vi står överför nu. Fordi det trengs også fjernvarme I den her mixen. For vi trenger mer energi, og vi trenger mer effekt, og vi trenger det nå. Og effekt, for de som litt nørdatt I den her verden her, det faktisk også et poeng. Og fjernvarmen den jo tilgjengelig, her og nå. Og det som har skjedd også I det siste jo at det her med natur og artsmangfold har jo vært et enda viktigere, og har vært på en måte løftet seg på den offentlige debatten. Og vi I fjernvarmen, vi mener jo på ingen måte at, sånn, I motsetning til veldig mange andre vi har hørt på, at vi skal løse denne krisen I leina på ingen måte. Vi avhengig av både sol og vind og alle energibærere vi kan tenke på. Men når natur og artsmangfold kommer veldig høyt opp på agendaen, så det klart at da kan det hende at det tar litt lengre tid. Og hva da bedre enn å bruke den tiden til å faktisk utnytte de ressursene som vi har tilgjengelig per I dag, og da vi kan ta umiddelbare grep.
Og det jo vi veldig opptatt av, som jobber med det her fagfeltet her. Og det her jo på en måte kjernen av det vi ønsker å løse. For 50% av energien i Norge, den går til oppvarming. Og det betyr at når det jo når det på det mørkeste, på det kaldeste, og vi skal varme opp husene og samtidig levere varme og elektrisitet til industri, det da vi virkelig bruker elektrisitet i Norge. Og hvis vi tenker over det, så jo det her egentlig veldig få timer i året at vi trenger all den her energien på samme tid. Men det jo der vi må dimensjonere nettet våres før. Men tenk om vi da heller kunne brukt og overført en del ut av den her varmen, og heller brukt fjernvarmen til å varme opp hus. Og så kunne vi ha brukt den energien som vi i dag bruker til å varme opp, til noe helt annet. Som for eksempel å bygge opp ny industri. Da får man bedre plass i nettet, man får bedre utnyttelse ut av nettet, og vi får brukt riktig energi på riktig plass. Og det her skal Anne Nysæter, som administrerende direktør i Elvia, skal få lov til å snakke litt om senere hva dette faktisk kan bety for kraftnettet. Og så det jo, når vi snakker om natur og artsmangfold, så det jo en del diskusjoner og debatt nå om liksom, hvordan skal vi ta vare på natur. Og da tenker jeg jo at det jo greit å huske at vi har jo usynlig kraft som vi faktisk kan ta i bruk akkurat nå. Og jeg tviler på, det her et lite utsnitt fra Hamar, og jeg tviler på at det blir demonstrasjonstog fordi vi ønsker å bygge ut mer fjernvarme, for eksempel på Hamar. Så det å ta i bruk den usynlige kraften i påvente av at vi får opp de her andre tingene, det tenker vi en veldig god idé. Og det veldig stort potensial for mer fjernvarme i Norge. Og fjernvarmeforeningen med han Trygve, daglig leder i spissen, har jo sett litt på hva egentlig potensialet. Og dere har vel sagt at potensialet kanskje det dobbelt av det vi leverer i dag. Og vi må jo huske på at vi jo en miniputt når det kommer til de nordiske landene. Vi leverer bare 4% ut av den fjernvarmen som leveres i Norden i dag. Så i Norge har vi et enormt potensial for å bygge mye mer fjernvarme. Og den innsatsfaktoren som vi bruker jo overskuddsenergi. Energi som egentlig ikke har noe alternativ verdi. Og jeg snakket jo om avfall og restavfall tidligere i dag, og dette jo et bilde fra trehjørningen utenfor Hamar, som leverer fjernvarme til Hamar by. Og det klart at det å utnytte den overskuddsenergi som ikke har alternativ bruk, det kan være avfall, men det kan jo også være helt andre typer ressurser. Det utrolig viktig. Og derfor har vi jo med oss han Runar Bålsrud, som administrerende direktør i AFA Norge, som kan si litt grann om hvordan han ser på at vi faktisk bruker denne energien på den måten som vi gjør i dag. Da skal vi komme tilbake til. Men det også viktig å nevne at vi bruker jo veldig mange andre typer ressurser inni fjernvarmenettet våre. Så vi i Eidsiva Bioenergi, vi jo størst i Norge på bioenergi, da vi bruker rester fra skogbruket eller sagbruksindustrien som vi bruker inn i våres fjernvarmenett. Men konseptet og prinsippet akkurat det samme. Vi skal bruke de tingene som ikke kan brukes til noe annet. Og dermed så kan vi skape en verdi ut av det inn i våres fjernvarmenett. Og sist men ikke minst, fjernvarme handler jo egentlig om de lokale historiene. For fjernvarme jo i sin natur veldig lokal. Vi bruker lokale ressurser og leverer det lokalt til by og industri. Og vi har jo også driftsmodeller som tilsier at vi har lokale ressurser. Vi samarbeider lokalt, veldig mye med kommuner, men vi samarbeider også med næringsliv. Og ikke minst så samarbeider vi tett med store eiendomsaktører i våres område.
Og akkurat nå så har jo vi inngått store avtaler med de største, den største eiendomsaktøren på innlandet, der vi ser på å konvertere byggene deres som i dag står rett at med fjernvarmen, og der de i dag varmer opp byggene sine med elektrisitet, og konverterer de byggene til å varmes opp med fjernvarme. Og det synes kunden er veldig interessant, både fordi det gir en økonomisk gevinst, og ikke minst fordi det gir en miljøgevinst. De kan spare, sende utslipp med å gjøre den type konvertering. Og vi på vår side, vi får jo utnytte en infrastruktur og et nett som allerede ligger under bakken, og som vi kan få utnytte på en enda bedre måte. Og vi får frigjort kraft i nettet til hun Anne. Så på den måten så har vi jo oppnådd minst tre gode ting med å gjøre dette tiltaket her. Og det skal vi også snakke litt om senere. Så, fjernvarmen. Vi er jo på rett plass til rett tid. Vi frigjør kraft i nettet. Det er usynlig. Vi bruker overskuddsenergi som ikke har alternativ verdi. Og vi gir lokale løsninger. Men så kommer vi til kjernen av det problemet og den problemstillingen som vi har adressert i dag. Og det er jo at regelverket som vi jobber under, det spriker i alle retninger. Og det gjelder jo ikke bare det som kommer driftende inn fra EU, for det gjelder jo også våres regler i Norge. Og det her skal vi gå litt mer konkret til verks. Men det er så utrolig viktig nå, med alle de her ambisjonene og ønskene som vi har om å få tatt i bruk mer ut av den gode kraften vi har, at vi faktisk har et regelverk og rammebetingelser som drar oss i riktig retning. Fordi det som skjer nå er at kundene våre begynner å bli usikre på hvilke løsninger de faktisk burde velge, fordi det ikke er entydig hva som er den riktige løsningen. Og de her tingene her, der skal han Trygve i Fjernvarmeforeningen og han Jon Iver Bakken, som har god kontroll på det her i Oslo Hafslund Celsio, jeg sa det feil, Hafslund Oslo Celsio, helt umulig. Hold dere til ett navn, tusen takk. Der skal de få lov til å nørde litt under i neste bolk. For med det så tenker jeg at jeg har forhåpentligvis gitt dere en god guide inn til denne problemstillingen. Og nå skal jeg da gi ordet over til dagens ordstyrer, som er han Terje Ruud Karlsen. Og han Terje, han har særdeles god kontroll på de utfordringene som vi står overfor våre kunder, for han har jobbet med salg og marked i Eidsiva Bioenergi i veldig mange år. En mannsalder? Nei. En mannsalder. Nei, ja, ja, ja. Noe sånt. En ung mann. Så da tenker jeg at med det så setter jeg ordet over til Terje, vær så god. Tusen takk, Marit. Dette her blir spennende. Vi gleder oss til å kunne få dele noen tanker med dere. Det har vi grunnet på nå i en god stund. Og så skal jeg, vi har en agenda som vi har vært gjennom, så skal vi se hvordan vi skal nærme oss den. Vi kan komme innom de aller, aller fleste temaene som er på den. Men jeg tror jeg har lyst til å sammenfatte det med et ord egentlig, og det er liksom rikets tilstand fra vår bransje. Og da presiserer at nå er det Eidsiva Bioenergi som står her, og vi har gleden av å stå her og fortelle litt om hvordan hverdagen ser ut. Men nå skal vi høre at både Trygve og Jon Iver helt sikkert kommer til å komme inn på at dette her er et bransjeanliggende vel så mye som det er et anliggende for oss i Eidsiva Bioenergi. Rikets tilstand. Først, Terje Ruud Karlsen også, ja. Jeg har jobbet i en mannsalder, som Marit sa, og mannsalderen den er ca. 15 år i Eidsiva. De siste årene som salgs- og markedsjef fra altså 2016. Og jeg har da altså ansvaret for å ta vare på de kundene vi har rundt omkring i innlandet, og for dere som ikke vet hva det er hen og holdt på kartet. Vi beveger oss da inn oppover i Dalføret, der det har vært mye regn og den slags de siste dagene. Vi er på Gjøvik, Lillehammer, som de største på den siden, og så er vi i Ringsaker kommune på de tettstedene som er der. Vi er i Hamar, Elverum, Trysil,
Kongsvinger, og så har vi noe i Viken, som er nede på Roholt og på Eidsvoll. Så der jobber vi i hverdagen vår. Og så skal jeg si, jeg har aldri, det er det, igjen til den mannsalderen, møtt større usikkerhet hos kundene våre i forhold til det produktet vi har som heter fjernvarme. I forrige uke, det må jeg bare så si, altså vi kommer ut og skal koble til et bygg. Vi har bygd infrastrukturen som går fram imot bygget. Det er et stort næringsbygg som trenger mye energi. I størrelsesorden 400-500 kilowatt for det vi som er litt nerdete. Og så sier de, men du Terje, jeg tror ikke vi kan koble til fjernvarme i dag. Eller i det prosjektet. Så sier jeg, men vi har en rammeavtale. Vi har jo bygd ut nett her fra tidligere. Så det, her er det noe som skurrer. Ja, men du skjønner at vi har lest oss litt opp nå på denne her energimerkeordningen. Og de rammene som ligger på det. Og hvis vi bygger dette her med tilført kun fjernvarme, så er det bygget vårt. Det er altså ikke salgbart. Vi tør ikke å koble til det her. Og så hører vi i dag, nå har vi vært flere dager her i Arendal, og vi har hørt om alle de tankene som har vært rundt kraftforsyningen som det er behov for i de årene som vi kommer fram imot. Og så tenker jeg, altså, er det virkelig sånn at, er det bare vi som maler vår egen kake? Er det bare vi som, så det har vi tenkt å stille spørsmål om litt etterpå. Er det virkelig sånn at, er det behov for den fjernvarmen? Er det bare vi som driver og surrer med dette her som mener det? Og det håper vi at vi skal få belyst nå ganske snart. Men en ting er energimerket og alt som har med det å gjøre, og kunden og bruk av energi i byggene. Marit innleda med dette her med råvarene, altså råstoffet som skal til for å lage energien. Og vi skal touche innom det som går på avfall, for det er da gjenvunnet varme som er et begrep hos oss da. Vi er i all beskjedenhet Norges største selskap på å produsere fjernvarme, også på flis. Så vi prosesserer i størrelsesorden en 25-30 vogntog i døgnet på flis rundt på disse byene våre, hvor vi rett og slett tar kortreist flis fra skogen, kjører det inn i fyringsanleggene våre og varmer opp de byggene som er koblet til i byene rundt. Både kortreist og vi tar vare på et spillprodukt som ellers ville ligge tilbake igjen i skogen og råtna. Så vi skal innom det her med råstoffet. Og det her som og Anne, nei, unnskyld, sånn som Marit fortalte om, Runar og Anne, de skal hjelpe oss litt grann i dette grepet. Så kan Anne, nysatter, kan du vennligst komme fram sammen med deg og Runar, så tar vi en liten prat om dette her. Kjempefint. Ja, dere har jo blitt presentert behørlig, men dere er jo de fremste representantene for det som går på nettsida i Norge, vil jeg si. Anne, du er administrerende i Elvia, Norges største nettselskap. Runar, du er administrerende direktør i Avfall Norge, som organiserer alle avfallsbedriftene stort sett, så vidt jeg vet. Det kan du gjerne komme inn på om du ønsker det. Etterpå så skal vi høre, er det bare vi som sier at denne fjernvarmen er så viktig, eller er det ut fra både nettsida og fra råstoffsida, er det behov for den? Så Anne, jeg kan notere, eller du har presisert litt nøye spørsmål her da, men kan du fortelle kort hva status er på nettsida vår i Norges land i dag? På overordnet nivå da, selvfølgelig, ikke noen av de byene som vi nødvendigvis er i. Og hvilken rolle eller funksjon vil den fylle, det vi kaller overskuddsenergien, som vi har å tilby med det nettet som vi har? Kan du si litt om det? Det skal jeg prøve på. Var det noe ingen lyd? Skal vi se. Der kom det lyd. Ja, takk for det, Terje. Jeg snakker veldig gjerne om situasjonen i nettet, og jeg synes vi har en veldig god link til temaet fjernvarme, som jeg skal komme litt tilbake til. Strømnettet er jo en viktig brikke i elektrifiseringen. Hvis vi sier at elektrifiseringen står for å løse omtrent halvparten av Norges klimamål, da.
så trenger vi strømnett. Og situasjonen nå er jo at vi har kø for tilknytning. Vi har eksisterende kunder som skal elektrifisere virksomheten sin, og vi har industri, ny industri som ønsker å etablere seg. Og særlig på grunn av kapasitet i transmisjonsnettet, altså det hovednettet i Norge som er av Statnett, så har vi fått kø for å tilknytte nye kunder. For å illustrere det litt da, i Elvia sitt område, som da er Oslo, Innlandet, så kaller jeg det Østfold og Akershus, så skjønner jeg ikke hvor det er, så har vi forespørsler nå fra kunder på 12 000 megawatt, det er riktig nok både produksjon og forbruk, og det er jo da det dobbelte av den topplasta som vi har i det nettet vi har i dag, og som vi har brukt 100 år på å bygge. Nå er det ikke sikkert det blir noe av alle de forespørslene der, men det betyr jo det at da må vi tenke litt smart. Da skal vi både bygge fortere nett, det jobbes masse med å øke hastighet, raskere konsesjonsprosesser, hvordan kan vi bygge nett raskt, men det jobbes også veldig mye med hvordan kan vi utnytte det nettet vi har på en god måte. Og jeg synes jo den invitasjonen her til å snakke om fjernvarme passer veldig godt, fordi at i går så lanserte Tensio og Elnett og Elvia, altså tre nettselskaper, et konsept som vi kaller for energikoordinator. Det er en rolle som vi ønsker å ta. Vi har søkt myndighetene om å få større handlingsrom for å koordinere i større grad ulike aktører, energikilder, se på tvers av sektorer, jobbe sammen med kunder, hvordan er kundens fleksibilitet, hvilken ny teknologi kan vi bruke, og hvilke energiformer kan vi bruke for å knytte kunder raskere på nettet i påvente av at vi bygger nytt nett eller som varige løsninger. Og her er jo selvfølgelig fjernvarme en viktig brikke. Det er godt å høre altså. Hoi! Det er oppløst det. Ja, veldig bra. Vi er veldig glad for å høre det. Absolutt. Vi har hatt en sterk mistanke om det, og det er jo det som er så indre frustrerende når du er ute. Du har bygd et nett, du har infrastrukturen på plass altså, og vi har varmeproduksjon. Men så er det altså et regelverk rundt det som gjør at, nei, dette er vi litt usikre på. Kanskje vi skal la det være, og så bruker vi strøm i stedet for, så ligger den energien tilgjengelig. Men ok, Anne, nå har vi hørt hvordan det står til på den siden. Nå skal vi bevege oss over på den andre siden da. Hvis du tenker at vi er et bindeledd mellom nettet, altså kundene som trenger energi, og så er det jo et spillprodukt. Vi har et avfallsforbrenningsanlegg, som Marit sa, oppe på treordningen i dag. Vi brenner ca. 10 tonn med avfall per time der, og det gir et solid effektpådrag til å varme byen. Men inn i fremtiden, det skjer kjempemye på avfallsfronten inn i fremtiden. Og vi hører alle om sirkulær økonomi, og det er selvfølgelig en største selvfølgelighet. Det er at det avfallet som vi har, det skal sorteres, det skal håndteres riktig. Men jeg har en mistanke, og derfor går spørsmålet til deg på det, Runar. Jeg har en mistanke om at uansett hvor gode vi blir til å sortere, til å gjøre det vi kan for å hindre at avfall skal oppstå, og bruke om at det vi har så lenge som mulig. Hva er dine tanker rundt tilgangen på det råstoffet? Fordi nå er vi på et energiarrangement, så det er ikke sikkert at alle er like godt kjent med avfall i Norge. Mm. Så fortell gjerne hvem dere er også. Men som sagt, hva tenker du om? Finnes det noen råvarer som må sluttbehandles? Ja, takk for invitasjonen til en spennende problemstilling. Og gøy å stå her sammen med dere. Avfall Norge, vi er en interesseorganisasjon for gjenvinningsbransjen. Vi har drøye 200 medlemmer fra både privat og offentlig sektor. Og vi er en pådriver for sirkulær økonomi. Og i det så ligger jo selvsagt det at vi i forhold til avfallspyramiden så skal jo vi prøve å få mest mulig opp i den og prøve å få til mest mulig gjenvinning. Men så er det sånn at det er ikke alt som lar seg gjenvinne. Og
Jeg tror fortsatt vi kan bli betraktelig flinkere, blant annet med å få plast ut av restavfall. Og vi må ha noen modeller som fungerer, for det fungerer ikke bra nok i dag, sånn som modellene er. Så det at ikke alt lar seg gjenvinne, vi er veldig klare på at det er en kjempeviktig jobb som gjøres, det med avfallsforbrenning i utgangspunktet. Og det må gjøres. Det er mye viktigere enn at man, mye bedre enn at man graver det ned eller ja, kaster det andre steder. Så selve avfallsforbrenningen er viktig. Og så er jo dette egentlig et Columbi-egg da. For i tillegg til den avfallsforbrenningen så får man jo da en overskuddsenergi. Og hva er, hvordan kan det brukes på noen bedre måte? Jeg kjenner ikke til noen bedre måte, og det er klart at den ressursen, den er utrolig viktig, og den må vi bruke fremover. Og jeg tror vi må klare, som du sier, vi må klare å se disse tingene i sammenheng da, med de andre energikildene. Kjempebra. Også veldig betryggende å høre. Så det vi hører nå, ikke sant? Vi har behov for energi, og vi har tilgang på råstoff. Og den hverdagen som vi da som sagt møter, jeg har ingen forståelse for at vi egentlig kan møte den, men ok, det kan være andre elementer i det. Men Anne, hvis jeg sier at omtrent, Marito var inne på det, omtrent halvparten av energibehovet og minst like mye av effektbehovet som er rundt i byer og tettsteder, kan dekkes av fjernvarme eller overskuddsenergi som vi skal innom. Og da tenker jeg at altså, for dere i Elvia, dere bygger jo et nett ut og skal forsyne det som er av bygd der, både med lys i lampa og alt hva som er, til prosessindustrier og der mer og mer. Men ser du noe trussel knyttet til at det bygges fjernvarme? Altså nå tenker jeg på, på konkurransebildet da. Hvis det er vi vonde å ha med å gjøre? Nei, vet du, jeg tenker, nå står vi jo i en situasjon hvor vi vet at Norge trenger både mer energi, altså, og mer strøm og energi, andre former for energi egentlig, og mer strømnett, og vi har det veldig travelt med å nå de målene som er satt for å nå norske klimamål. Jeg tenker det at det er en oppside å kunne ha andre måter å dekke deler av det energibehovet på, og ikke minst da å kunne avlaste strømnettet. Så jeg mener det er en positiv sak at vi har andre måter å løse utfordringer på, i tillegg til å bygge mer strømproduksjon og mer strømnett. Og jeg kan jo bare ta eksempel. Vi ser jo det at fjernvarmen er en reell avlastning for strømnettet. For eksempel Oslo og Hamar, så ser vi at topplasta vår de senere årene har jo gått ned, flata ut, delvis gått ned i strømnettet. Det vil si de kaldeste timer på vinteren når forbruket er høyest. Og det, fjernvarmen skal ikke få hele æren, men fjernvarme er en viktig del av bakgrunnen for det. I tillegg til byggeforskrifter og enøk og så videre. Og det kan si at i Oslo da, sammen med elektrifisering av transport de samme årene, de siste 10-20 årene, så er det egentlig bare utrolig bra. Det betyr at da får vi koblet flere kunder på nett. Vi får elektrifisert mer uten å bygge mer strømnett, delvis takket fjernvarmen. Altså det er helt, ja, det er helt utrolig. Og så står vi altså der fra fjernvarmebransjen. Skal Trygve få lov å utbrodere det litt mer etterpå. Men altså vi står der ut, og så møter vi utfordringer med rammebetingelsene. Mens vi hører at det både er behov for varmen, vi har råstofftilgangen, som jeg har den, og så er det ikke noen konkurransefortrinn. Snarere tvert imot, vi kan bare spille hverandre mye bedre. Og da glemmer jeg, hvorfor i all verden kan det være sånn? Men Runar, du var inne på et element i sted som jeg har lyst til å komme med en liten tilleggsopplysning på. For du nevnte det med plast. Det er jo et superviktig element, noe som det er sikkert her i Arendal også. Det har vært utrolig mye plast, prat om plast, og hjemme i de tusen hjem så prater man garantert om plast, fordi at den har blitt så innmari dyr å kjøpe på butikken. I hvert fall hvis du når det er den du skal bære varene dine med hjem igjen.
Og det jeg har lyst til å si da, det at Celsius, som vi vet, de satser jo knallhardt på å fange CO2 for den fossilandelen som de utnytter energien på i sitt anlegg på Klemetsrud. Bransjen for øvrig, vi selv på Trehjørningen, vi jobber også tett i samarbeid med de som leverer avfallet inn til oss med å finne grep for å ta ut så mye plast som mulig. Så det har vi gode løsninger på. Men Runar, nå hører vi at skal vi se, altså den delen, det er mye råvarer som kan bli til avfall, og vi mener at det er til nytte for samfunnet. Tror du at det norske folk ser noen sammenheng mellom god avfallsbehandling og at samfunnet trenger mer energi? Og hvis du ser, eller hva du ikke ser, kan du dele det med oss? Hvordan skal vi få budskapet ut at man forstår at det henger sammen? Dessverre så er nok svaret mitt nei. Jeg tror faktisk ikke det. Jeg tror ikke, hvis du spør folk ute på gata om den sammenhengen, så tror jeg de færreste ser det. Det kan, her ser man, i den gjengen her, så tror jeg man vil se det. Men ikke blant de jevne innbyggerne. Så jeg tror vi har masse å gå på i forhold til informasjon til innbyggere. Der er vi for dårlig, og særlig nå med nye regelverk som rulles ut og de grepa som skal tas framover, så har vi et enormt informasjonsbehov ut til innbyggerne. Så er vi i den situasjonen at vi har nesten like mange løsninger rundt omkring i dette landet her som det er, om ikke kommuner, så er i hvert fall regioner. Og det gjør jo at det å informere om dette nasjonalt, det er jo ikke veldig enkelt, så det blir mye de lokale som må foreta sin informasjonsdel. Og så tror jeg det er et kjempeviktig område, eller et kjempeviktig at også politikerne kjenner sin besøkelsestid i forhold til og at i hvert fall de forstår det, at de skjønner disse sammenhengene. Lokalpolitikerne og regionalpolitikerne, og selvsagt de politikerne som stort sett går rundt omkring her, de må skjønne disse sammenhengene og sette mål i forhold til klima og miljø, og så skjønne at en del av disse ressursene, den energiressursen, at den er en viktig ressurs i forhold til energien, totalenergien i landet. Men samtidig så vil jeg også si at det er viktig at man liksom ikke, nettopp med tanke på det med plasten ut, at vi ikke blir en avfallspusher, ikke sant? Det er kjempeviktig. Men at det som er igjen, det som vi ikke kan bruke, det må vi prioritere og bruke, eller det må vi skjønne at det er viktig i forhold til energigjenvinning og en enorm ressurs som kan ses i sammenheng med de andre energikildene. Jeg synes dette her er helt fantastisk, og det er jo, jeg tror dette her er det egentlig litt sånn, vi har aldri vært vitne til, det er jeg helt sikker på, hvis det er noen som har, at det står altså noen representant fra en avfallsverden og en nettselskap og er enige om at dette her er vi enige om å løse sammen som et prosjekt, samfunnsprosjekt. Vi får ta en kaffe etterpå. Ja. Anne, nå skal vi runde av denne bolken her hvert øyeblikk, og jeg er helt sikker på at innenfor din verden, avfallsbehandling, har du nok, tenker du på veldig lite i hverdagen din, og du blir nok utfordret på det som er mer populært som sådan, det er gjerne å være altså sol- eller vindenergi som er viktig å få inn. Men vi må likevel, det dere skal levere på, som er deres aller, aller sterkeste fokus. Nå har vi jo fått flommen nettopp sett tilbake oss. Det er leveringssikkerhet. Altså dere skal levere lys i lampa til den ytterste nøkende ø til enhver tid. Og jeg lurer på, kan du dele noen tanker med oss? Altså, da jeg skrev jo hvordan fjernvarmebransjen befinner seg, sett i forhold til alternative energikilder som finnes da. Jeg nevnte sol og vind. Altså, hvor er vi i forhold til de elementene der? Det er klart at vi trenger mer strøm, og vi trenger mer energi generelt sett. Og vi er jo, som nettselskap, er vi positive til det vi får inn i nettet, sånn sett. Og så er det jo noen viktige ting som vi må tenke på fremover når vi skal ha mer fornybar energi, og det er jo at vi må ha en viss reguleringsevne, tilstrekkelig reguleringsevne i det norske kraftsystemet. Det betyr jo også at vi må ha tilgang på strøm eller energi på de tidspunkter som forbruket er som høyest.
Og vi er jo, kobler jo gjerne til nettet, vind og sol og så videre, som du nevnte. Så kan du si at fjernvarmen har jo den fordelen, apropos som jeg snakket om, at vi også tar ned belastningen i strømnettet på det tidspunktet hvor belastningen er høyest, altså på vinteren. Og det er veldig bra, så sånn sett så synes jeg fjernvarmen er en veldig god del av totaliteten sett ifra oss i et nettperspektiv når det handler om belastning i nettet. Kjempebra. Nå skal vi runde av egentlig, for det siste spørsmålet jeg hadde til deg, Runar, det var egentlig, og du svarte på det i en innskutt bisetning i stad, vi har behov for energi, vi har råvarer, hvordan tror du vi i fellesskap kan fortelle denne historien så folk skjønner det? Har du lyst til å hvordan skal folk forstå sammenhengen? Jeg tror det er viktig uansett da, i hele avfallsbransjen så handler det om at vi må fortelle historien på en troverdig måte, og vi må kunne bli testet på det hele veien. Og det tror jeg er litt av utfordringen, ikke ja, egentlig alle aktørene. Det å, noen er veldig flinke og gjør en kjempebra jobb, eller de fleste gjør det. Men samtidig så er det sånn, som et eksempel, da, jeg har en far på 91 år, og etter at jeg begynte i Avfall Norge, og det er bare et snøtt år siden, så får jeg veldig mange spørsmål, kritiske spørsmål fra han. Ja, hvor blir disse råvarene av? Hva blir det brukt? Ikke sant? Og liksom sammenhengen her, da, han er veldig opptatt av det. Og så blir jeg litt sånn svarskyldig, og så må jeg spørre Kåre eller de andre i Avfall Norge. Liksom, ja, kan dere hjelpe meg litt så jeg kan si et bra svar? Ikke sant? Og det handler det veldig mye om, det å ha den troverdige og sannferdige historiefortellingen. Det er kjempeviktig. Og da handler det om også for avfallsforbrenning og faktisk fortelle den viktige historien om at det er helt nødvendig. Noen må gjøre den jobben. Noen må gjøre den jobben. Og så er det nettopp det Columbia-egget som jeg har nevnt tidligere, at i tillegg så får man energi av det. Det er ganske fantastisk. Så jeg tror den troverdigheten og at det er sånn, og så må man, så vet jeg at det er utfordringer i forhold til å få nok til å brenne i ovnene i perioder, og at det kan være en utfordring, men man må være veldig forsiktig så man ikke blir den avfallspusheren også, da, selvsagt. Så det er liksom disse sammenhengene han må fortelle på en ærlig og riktig måte. Ja, ja, det. Tusen takk. Da tror jeg vi runder av denne, så da en stor applaus til Runar og Anne. Kjempebra, dette her er satt vi stor pris på. Og jeg gleder meg veldig til den kaffekoppen. Ja, for det tror jeg det blir veldig, veldig fint. Da skal vi litt videre, for at dette her, det høres jo helt åpenbart ut, hvordan vi skal gjøre dette her i greiene. Helt dønn åpenbart. Så alt annet er tilnærmet idiotisk, vil jeg nærmest si, og ikke få utnyttet det her. Så, men det er noen barrierer, politikere, jeg må tillate meg å si at det er ikke alt vi skjønner oss på når vi er ute her. Så vi skal jo få litt hjelp da, til å belyse det, så Trygve og Jon Iver kunne dekke vært snille og også tatt en tur opp her, så ta en liten prat om det. Ja. Fordi at vi har altså nå snakket om samfunnsbehovet. Men vi likevel, Trygve, fortell, hva er det som er fra Norsk Fjernvarmeinstitutt, hva er det dere jobber hardest med om dagen i forhold til rammebetingelser knyttet til å få det her produktet ut til våre kunder? Det er ganske mye. Ja. Så nå folkens, nå kan dere ta der en god kopp med kaffe på seg. Gå og fylle på her nå, for dette kommer til å ta litt tid. Legg merke at du er den eneste du tiltaler meg bare med fornavn. Det er sånn ekstremere hans-aktig tilnærming til... Ja, beklager, men vi er godt kjente. Den som holder mikrofonen her nå, det er altså Trygve. Som vi har sett. Jeg kan ikke etter det. Ja. Da kan han fortsette å si mer. Han har veldig langt navn. Ja. Nesten like vanskelig som Celsius. Ja, det er så Europe har sagt at det er nesten like lang som navnet mitt. Eller om det var omvendt. Ja, det er ikke så farlig. Ja. Nei, takk for invitasjonen.
det er gøy å være invitert i, på møter, ikke bare lede dem, som jeg gjorde tidligere i dag. Men altså, det er ikke noe tvil om at du har touchet inn på ganske mye relevante ting. Og hvis vi skal, vi kan jo starte med Avfall Norge og tematikken der da. Og synet på avfallsforbrenning er utrolig viktig for fjernvarmebransjens omdømme og forståelse. Og det med historiefortellingen, jeg jo gammel journalist og brenner jo, det var morsomt for det. Men det er utrolig viktig. Og så må jeg nesten spille ballen litt tilbake til dere i Eidsiva og i og for seg andre fjernvarmeselskaper. Altså vi sitter jo og jobber med politikere som er litt ferdig utdannet på en del ting. De kommer jo fra et sted, og når de havner på Stortinget så har de gjerne et langt liv i lokalpolitikken bak seg. Og det er da de er hos dere. Altså vi trenger at bransjen faktisk tar tak og formidler og er utadvendt og snakker om det man driver med til politikere lokalt, inviterer de på besøk. De vil komme på besøk og høre om det, og der tenker jeg at vår bransje har mye å gå på. Bli flinkere til å invitere folk inn, sånn at man faktisk kan fortalt hva man driver med, og så diskutere utifra i hvert fall det som er reelt. Da. Så det at man faktisk forbrenner avfall fordi den må destrueres, ikke fordi man skal produsere energi, det er en sånn åpenbar, tydelig historiefortelling som bransjen kanskje har forkludret litt en stund. Så sett fra fjernvarmens side så er man jo ute etter å utnytte energi som er tilgjengelig. Og når det da står et avfallsforbrenningsanlegg og koker der borte, så er det så åpenbart at det bør man utnytte. Jeg må også si at det er den eneste bransjen i Norge som faktisk har krav på seg til å utnytte og gjøre noe med overskuddsvarmen. Og nå kom jo det for fullt, og vi hørte tidligere i dag at det kom jo krav nå for eksempel til datasenteret. Datasenteret står og koker med overskuddsvarme, bare at det er strøm som brukes da. Det er jo ikke fordi de skal produsere varme, det er jo fordi de skal prosessere data, men det gir veldig mye spillvarme, overskuddsvarme, som kan utnyttes til fjernvarme. Det er akkurat det samme. Og det er sånn vi må gripe an historiefortellingen her. Fjernvarmen er et perfekt, en løsning som gjør noe som ikke tar noe som ikke har verdi, og gir det egentlig til Elvia, sånn at man får avlastet kraftnettet, og får bedre bruk på den strømmen, som er et knapphetsgode faktisk, i strømnasjonen Norge for tiden. Så det er liksom samspillshistoriefortellingen. Og der må vi nesten starte. Og så kommer alt regelverket da, som bygger på disse tingene. Og da, ja, altså først og fremst så er det en liten utfordring når det gjelder avfallsforbrenning, og det er egentlig ikke mitt område som fjernvarmemann, men egentlig litt Avfall Norge og forbrenningsanleggene. Man har pålagt en forbrenningsavgift, som skal være en slags CO2-avgift, som gjør at det blir dyrere for forbrenningsanleggene å håndtere det avfallet som kommer inn. Og grunnen til at det blir dyrere er at det gjelder bare avfallet som leveres til de norske anleggene, ikke det avfallet som går ut av landet. I Sverige så er det andre rammebetingelser, og det kan jeg ha et eget seminar for å klare om rundt det. Men i hvert fall så betyr det i avfallsmarkedet at prisene på hva det koster å levere avfall settes egentlig i Sverige. Så når man da, og det er andre rammebetingelser der som gjør at det er i utgangspunktet litt rimeligere, og når man da får en avgift som er særnorsk, ja, så blir det mye billigere for norske aktører å kjøre lass med avfall forbi norske forbrenningsanlegg og over svenskegrensen. Det blir ikke noe mindre utslipp av det, de bare havner i Sverige i stedet. Og det vi ikke får i Norge da, er gleden av å utnytte den overskuddsvarmen. Og det er et eksempel på sånn type rammevilkår som vi mener er forkludret dette bildet da. Og litt uforståelig hvorfor det er innført. For det er framført som en CO2-avgift, men det kutter ikke CO2. Og det er et sånt eksempel da. Ja. Det er et utrolig interessant sak da. Og det er jo litt grann tilbake igjen til politikerne og rammebetingelsene som vi blir møtt med også. Eidsiva tar altså et grep sammen med leverandører, altså interkommunale avfallsselskaper i 2011 og bygger et forbrenningsanlegg på Hamar. For at nettopp er liksom som Runar var inne på, det er behov for å destruere avfall i regionen hvis alternativet er å kjøre det langt av gårde til Sverige på de anleggene som er der. Så bruker man 1 milliard på å bygge et slik anlegg. Og så finner man ut at, nei, nå innfører vi en avgift. Dette blir litt kort versjon, så jeg beklager til det, men for å lage det, innfører vi en avgift som gjør at det er ikke mulig å håndtere det der innenfor de rammene man la til grunn for den milliarden man la på bordet i 2011. Fordi du kan ikke legge på prisen, fordi det er en alternativ pris et annet sted som da gjør at man sender ut. Så forurenseren betaler ikke.
Definitivt. Det er forbrenningsanlegg som betaler. Ja, så ja. Da, og det er igjen til rammebetingelser. Og vi, i en setting hvor vi har behov for den energien, hvis alternativet igjen, da, for å bruke det uttrykket, er å varme opp fjernvarmenettet med strøm, som vi så sårt gjerne skulle brukt til noe annet, har vi nettopp hørt. Men nå skal Jon Iver, du er Jon Iver Bakken, heter han. Nå skal vi være litt mer på prena. Ja, jeg kjenner ikke han så godt. Han er bærekraftsansvarlig. Det stemmer. Ja, i det Celsio-selskapet som vi har prøvd å uttale tidligere. Jon Iver, kan du fortelle oss litt grann? For at jeg skal inn på taksonomi. Og dette her er litt tørt da, men om du kunne vært så snill å prate om det, for det er også en barriere. Altså ting som dukker opp ifra Europa og fra Brussel-kontorene. Dette her kan du veldig godt, men hos meg forstår jeg det dit hen at det ligger an til at at fjernvarme, det er ikke gitt det energimerke som vi i bransjen synes det fortjener. Derimot så premieres det ved å bruke strøm i en form da knyttet til det å drifte en varmepumpe for eksempel. Og hvis man gjør det, altså hvis man bruker strøm i stedet for fjernvarme, folkens, da kan det, har jeg forstått det sånn, at da kan man få litt bedre lånebetingelser til og med. Ikke nok med at man, hvis man skal ut i verden og hente penger til byggeprosjektet sitt. Kan du ta oss litt igjennom det som er der, og om jeg har fått det her med meg helt riktig? Ja, du har sikkert fått det med deg mer enn godt nok. Og, ja, det kan fort bli litt tørt, men det som taksonomien i praksis krever, er jo at alle land i EU da, har en såkalt definisjon av nesten nullenergibygg. Og så skal man ligge, for å på en måte komme inn for taksonomien, så skal man ligge et visst nivå under det. Og så kom myndighetene her i vår med hva som skulle være det norske nivået på nesten null energibygg. Og der oppdaget jo vi at alle energiformer ble vektet helt likt. Altså overskuddsvarme i fjernvarmen ble vektet på samme måte som strøm. Strøm. Og det gjorde at helt to helt like bygg, det ene med varmepumpe, det andre med fjernvarme, basert på overskuddsenergi, kom helt ulikt ut. Og det ene ville få gode lånebetingelser, og det andre ville få kanskje dårligere, litt opp til banken da. Og dette tror jeg det var flere enn oss, ganske mange som reagerte på. Og så har jo da OED, Olje- og energidepartementet, ga jo da NVE et oppdrag i å se på dette her, også i sammenheng med en revisjon av energimerkeordningen, som du har nevnt flere ganger. Og det har de nå gjort, og da er jo vårt håp at en energimerkeordning da adresserer disse ulikhetene, eller kanskje urimelige ulikhetene som man har sett. Og nå nevnte NVE her tidligere i dag at de har akkurat sendt et forslag over til OED. Det er jo ikke lagt ut på hjemmesiden, men vi har vært i bam innsyn, og vi har fått sett gjennom det, og har gjort opp noen tanker rundt det da. Kan du bare skyte inn, nå sitter jo også representant for NVE her, så det er bra. Vi må bare si at jeg begynte denne bransjen her i 2013, og det er liksom, av og til så føler man at man mislykkes fullstendig da i jobben sin, men det temaet har vært hele tiden. Men så har også hele tiden departementet sagt, ja, nå skal vi endre energimerkeordningen. Ministre som rett før de har gått da har pleid å si det, og så har det tatt litt tid igjen og sånn. Men nå er det faktisk et forslag som er oversendt til Olje- og energidepartementet, som gjør noe med det. Og det må jeg si er veldig, veldig bra. Og all honnør til NVE, og også egentlig det at de nå har også taksonomien er jo EU sitt system for å miljøklassifisere ting. Energimerkeordningen handler egentlig om litt sånn som i kjøleskapet, ikke sant? Altså hvor mye energi bruker man? Og det er klart at, men når energimerkeordningen brukes som miljøklassifisering,
Da må man faktisk se på hva slags type energi det er man bruker. Sånn at man, og når man da i tillegg, som NVE nå gjør, tar inn ja, hva gjør den energien du bruker med systemet, ja, så er det åpenbart at det å legge mer effekt på da, ved å bruke strøm, bør være dummere enn å bruke noe som ikke blir brukt allikevel. Mm. Så det bakes på en måte nå sammen i energimerkeordningen, sånn at man skal få utlignet dette litt da. Ja, det er riktig. Og så vet vi jo ikke helt, nå er jo dette en problemstilling som eies av veldig mange departementer, og hvor taksonomien til slutt ender, om den skal bruke energimerkeordningen eller ikke, det vet vi ikke. Men jeg vil jo gi, basert på det vi har sett av NVEs forslag om ny energimerkeordning, så vil jeg vil jo gi dem stor honnør for å nå faktisk innføre et vektingssystem der fjernvarme i mye større grad likestilles med en varmepumpeløsning. For det vi er veldig opptatt av er jo at en kunde, altså et nytt næringsbygg, skal kunne få de aller beste lånebetingelsene og en A med fjernvarme. På samme måte som man ville fått med et tilsvarende bygg med varmepumpe. Men det er noen ting som fortsatt er veldig uklart i dette forslaget. Men da er vi tilbake til eksempelet ditt da, med denne kunden som var litt usikker. Og det vi håper nå er jo at dette kan spille litt sammen, så man faktisk vet at ved å koble seg på Eidsiva Byenergi sitt anlegg, så er det faktisk et positivt ting for energisystemet. Ja, og det premieres man for. Ja, ikke straffes for. For Trygve, han var ikke usikker. Han var ikke usikker. Han kan ikke koble seg til fjernvarme fordi at det... Nei, han var ikke usikker. Da er han usikker på om han får solgt til bygget. Ja. Det har feil energimerke. Men en liten sak til, som jeg bare satte ting litt på spissen, før vi har pratet litt grann før vi gikk på her i stad. Og det var jo den nye energimerkeordningen, bare for å spørre og for å utdype litt grann, for å sette litt grann i perspektiv. Hvis den blir innført slik som dere har sniklest litt mellom linjene, gutter, sniklest litt mellom linjene, så forstod jeg det dit hen, at for at fjernvarmenettet skal få det energimerket som er riktig ut fra et samfunnsperspektiv i mine øyne, og flere er med oss, så kan vi ikke bruke den energien som finnes i det avfallet. Da må vi sende den av gårde, og så må vi, eller slippe den ut over taket, for så, folkens, å fyre den siste rest med strøm for å få det energimerket. Hvordan skal vi jobbe med det her da? Du er en bekymret mann fra Hedmarken som snakker her nå, så vi skal jo ikke ta alle sørgene for forskudd. Men det er sånn som vi har sett det, så kommer denne historiefortellingen rundt avfallsforbrenningen tilbake inn for fullt også i vektingsfaktorene. Og det forslaget som ligger på bordet, nå forskutterer vi dette her, da, for dette er noe som er sendt fra NVE til OED, og det skal jo først bearbeides i OED før det kommer ut på høring. Så mye kan jo skje fortsatt, men det handler litt om hvordan man bokfører utslippene for avfallsforbrenning. Og hvis man bokfører det som om at man lager energi, ja, så følger det med et utslipp, og da kan det være at man kommer dårligere ut i vektingen, at man får en litt dårligere vekting ut fra et miljøperspektiv, som jo vi mener er feil. For det er ikke fjernvarmekunden, altså om fjernvarmen utnytter overskuddsenergi fra avfallsforbrenning eller ikke, har ingen innvirkning på utslipp fra avfallsforbrenning. Det eneste kan gjøre er at kanskje det anlegget må legge ned, og så forbrennes det avfall et annet sted. Men det er ikke behovet for energi som gjør at vi brenner avfall. Punktum. Og så utnytter vi så masse energi vi kan, overskuddsvarme fra den forbrenningen, men det er ikke det som er det primære her. Og da synes vi det er synd og litt spesielt at det skal bli en faktor inn i denne vektingen. Da. Så dette kommer vi selvfølgelig til å, hvis det blir stående i OED sitt, så er det full runde til å komme med innspill på det. Så det hadde vi tenkt å påpeke. Og det forslaget som foreligger nå, da, som Trygve sier jo bare et forslag, klassifiseres eller overskuddsvarmen fra avfall på en annen måte enn fra for eksempel industri eller datasenter. Da.
Og det kan bli en reell utfordring for utbyggere i byer der overskuddsvarme fra avfallsforbrenning utgjør en ganske stor del. Det er de store byene, Oslo, Trondheim, Bergen, Stavanger, Tromsø, som gjør at de store utbyggerne der kan det bli, i hvert fall slik forslaget foreligger, så får de en dårligere vekting, og det kan være vanskeligere å få den beste, beste nivået. Da. Bare for å supplere litt på det, for det er jo litt spesielt at et forbrenningsanlegg, avfallsforbrenningsanlegg, har krav på seg til å gjenvinne, eller få gjenbrukt da, en viss andel av overskuddsenergien fra det anlegget. Og så har man et annet regelverk som gjør at det blir negativt for den som faktisk skal bruke varmen. Det henger jo ikke på greip. Så her har du på en måte rammevilkår som går i vidt forskjellig retning. Og jeg personlig da, dette er ikke bransjemening, men jeg synes jo at alle de andre kildene som gir overskuddsvarme i dette landet her, bør la seg litt inspirere av regelverket for avfallsforbrenningsanleggene. Spesielt når det er knapphet i nettet, og alle skal ha nett. Så hvis man klarer å, altså har strømkunder som klarer å gjenvinne den energien, den blir jo ikke borte, den blir jo ofte til varme da, at de også da faktisk gir tilbake til nettet da. Og et veldig godt eksempel er Stack Infrastructure sitt datacenter på Ulven i Oslo, som har stått og spydt ut overskuddsenergi lenge. De har jo på eget initiativ gått inn sammen med Celsio og fått til en kjøleløsning som de leverer, sånn at man henter ut varmen, som gjør at man har varme til 5000 leiligheter i Oslo. Mm. Så i stedet for at man bruker den effekten til datacenteret, og så strømeffekt til 5000 leiligheter, så bruker man det bare til datacenteret, og så kommer overskuddsvarmen over til de 5000 leilighetene. Det høres jo umiddelbart ganske smart ut, og det er det også. Så klart at den type samspillsting har man gjort innenfor avfallsforbrenning i alle år. Man har lykkes så godt at man tror man brenner avfall for å lage energi, men det er akkurat det samme der. Og det er mange sånne eksempler fra annen industri også, hvor ikke utslippet følger med varmen, for å si det sånn. Veldig bra. Du, nå har vi vært innom utrolig mye, og tida går. Dette her er det altså da, folkens. Dette her er rikets tilstand. Og Trygve, du sa bekymret Kari fra vi har bekymret Kari fra innlandet. Men er det noe rart da? Så tenkte jeg å ha vært med, som sagt, veldig lenge. Vært med og argumentert for å bruke 1 milliard kroner oppe på Hamar for å bygge ut nettet. Og så er ikke rammevilkårene til stede for at de skal bruke den energien. Satt litt på spissen, men allikevel. Man blir jo preget av det. Hadde du blitt av det? Ja, det er jo derfor jeg jobber for vegne av næringen, for å berolige sånne ja. Som deg. Neida, men det her er det er mye å ta tak i. Ja. Og det som er utrolig bra da, igjen, er jo den, altså sånne som deg som jobber tett på kundene, må jo også kunne forklare hvorfor dette er bra, og det er vanskelig når regelverket sier noe annet. Men det er også veldig fint å få fram. Veldig bra. Ja. Det skal vi gjøre det vårt aller beste på. Og nå, hjertelig tusen takk, Trygve og Jon Iver. Gi dem en applaus for å hjelpe oss gjennom. Veldig, veldig bra. Tusen takk igjen. Nå skal vi gå inn for landing på dette greiene her, og så kan du lure på hvordan er det mulig å synes det er morsomt å jobbe i en bransje da, hvor det er såpass mye stein i skoa. Men det er det, for det finnes noen sånne solskinnshistorier ved siden av gode kolleger da, Einar. Ja, du må gå dit. Nei, du får ikke gå stå her. Du må gå dit, du må stå for deg selv nå. Einar, han skal dele en historie med oss, og det er, vi har kalt det for konverteringsprosjektet, og det er det som sto øverst på agendaen vår i dag. Det er med lokale løsninger som gir global effekt. Einar, vi har igjen 2 minutter. Jeg har sagt at du skal få 3. Kan du være så snill og fortelle den solskinnshistorien som vi har gjort oppe på innlandet her nå, med konvertering? Hva er det? Sett folk litt inn i det. Jeg kan bare innledningsvis si at jeg er jo kollega til Terje, og under koronapandemien så var jo Terje fortsatt bekymret for sær tilkobling på Hamar, men jeg begynte å bli bekymret for jobben min. Så derfor så tenkte jeg som så at, for da begynte jo disse nye etableringen og nye anleggen å bli skyvd ut i tid, for det var ingen som ville investere i nye anlegg. Så derfor så tenkte jeg som så at her må man prøve å berge jobben, så vi går inn for å prøve å begynne å se på hvordan skal vi ellers få fylt hverdagen med nye tilkoblinger. Og i den sammenhengen så tok jeg og gikk inn på Arkis sånn kartoversikt, og så ser jeg at det er mye bygg som ikke er tilkoblet fjernvarme. Veldig mange store næringsbygg.
Gjøvik, Lillehammer, det her området som vi hadde, tok oversikt og plukket ut de store eiendomsbesitteren der. Og så tenkte at hvordan gjør vi det her da? Det var ikke utgangspunktet. Da vi kom med fjernvarme i sin tid, så fikk vi ikke koblet dem til, for da var det så rimelig el. Men da plutselig i 2022, så begynte prisen å bli passe fin for oss, slik at vi kunne komme og banke på døra og si at Lulefond kunne være interessert i en deal. Og da tok blant annet kontakt med et firma som heter Tema Eiendom, som er innlandets største eiendomsutvikler. De har 125 eiendommer og totalt 360.000 kvadratmeter, og har totalt 750 leietagere. Så det er en stor aktør på innlandet. De tenkte, hvordan gjør vi det her? Tok en liten diskusjon, hva trenger dere? De trengte forutsigbarhet. De var ikke så villige til å ta noen store investeringer og konvertere bygget fra elektrisk. Så derfor så gikk jeg inn og så sa vi, ok, vi gir dere en veldig lav førsteårspris, for da får vi konvertert mest mulig, så ikke dere begynner å få konvertere bare deler av bygget. Så får dere en veldig lav fjernvarmepris hos første året, når dette her opp og går. Så får dere en lav, ganske lav pris neste fire år. Og etter fem år så skal det gå over på en obligatorisk vanlig tariff. Og da argumenterte jeg med de priserne som var da, så hadde mange av de kundene som da hadde konvertering gjennom ventilasjonsaggregater og aerotemper og sånne type løsninger som ikke har kostet all verden, og vi tilbyr da i tillegg gratis tilkobling til bygget. Dette forutsatte jo at det var bygg som over 2000 kvadratmeter, som hadde... Ja, som hadde da en maks 50-80 meters avstand fra våre fjernvarmerør, og som i tillegg da hadde, kan du si at det var en forbrukspotensial til da. Så etablerte vi en prismodell som vi presenterte for kunden, og så gjorde vi rammeavtale da med Tema. Og dette her medførte at de hadde da allerede koblet til en del fjernvarmeanlegg, men så langt i år så tror jeg vi har 26 bygg som nå er i ferd med å bli konvertert, eller de har signert kontrakter på. Så det er ganske stort volum. Blant annet, slik du tenker, der Eidsiva Brevbånd holder til på Fakkelgården, så er det altså skiftet ut fire ventilasjonsaggregat som hver er på 150 kilowatt effekt. Bare på de så er det 600 kilowatt effekt som sitter i de ventilasjonsaggregatene som da blir gjort vannbårent, i tillegg til at vi skal ta inn noe annet her i tillegg. Det betyr jo at de har sagt at de har ca. 120.000 fra før av de 360 som var på fjernvarme, men det er fortsatt et potensial da på de 50 bygg som vi har finnet ut, og de har sagt i klartekst at dette her, hele bygningsmassen er planlagt varme opp med fornybar energi innen 2030. Omliggangen til fjernvarme er det største bidraget så klart i det skiftet. Og så tok jeg da kontakt med han Børge Mohn, som er eiendomssjef, for å tenke at nå må han komme hit og forklare dette her og fortelle hvor gode vi har gjort det sammen, men han takket nei til det. Så nå er jeg Børge Mohn, eiendomssjef. Han kunne ikke komme, så derfor så sa han, han tenkte å tenke bærekraft er ikke lenger en nødvendig onde. Det lønner seg faktisk. En ting er at akkurat fjernvarme er billigere enn alternativ i de fleste bygg, samt at leietagerne ønsker å leie bygg som er bærekraftige. Så han har nå tenkt å legge ut dette her på hjemmesiden sin og presentere dette alle for potensielle nye leietagere. Og hadde blant annet eksempel på en offentlig leietager som stilte krav om miljøfotavtrykk på anbudsutlysninger, der de var redde for at de skulle miste leietageren, fordi at de ikke hadde fjernvarme i bygget. Hadde en dårlig løsning i bygget slik det var. Så da, ja. Det er snart, så du kommer hatt neste år, du, eller? Nå er jeg på første sida. Du har brukt mye av dagen, du allerede. Ja, jeg tror vi må gå inn i Einar ganske snart nå. Ja, vi gjør det, vet du. Nei, men i utgangspunktet så er det i hvert fall det som er intensjonen på det her. Som den siste orden sa, det er at omlegging til fjernvarme skal ikke bare lønne seg for huseier i kroner og øre. Det skal lønne seg for leietager og for miljø. Og kanskje litt for fjernvarmeselskap også. Veldig bra. Dette synes vi er utrolig bra, at det er en kjempegod historie, fordi at nettopp vi har der fått vist et eksempel på at det finnes et stort potensial for å koble på varme imellom de byggene som er nybygd og som kan kobles til videre. Så da skal vi avslutte denne seansen her, og tusen takk igjen for dere som har stilt opp og vært med oss i dialogen og fortelle og berette om rikets tilstand.
Det er mye frustrasjoner i bransjen vår, som dere skjønner, men vi har jo et lønnlig håp om at dette her kommer til å gå bra framover. Så jeg har rett og slett en oppfordring og et ønske, både til de politikerne som er her i salen, men også til de som representerer forvaltningen, at vi har hørt at råstoffet er der, det må behandles, og vi bør jo behandle det lokalt. Det er verdiskapning, og det er kompetanse. Vi har behov for energien. Kundene har behov for det, og det er lønnsomt både for miljøet og for lommeboka. Så kjære godtfolk, kan vi ikke jobbe for og ikke mot å jobbe sammen for å finne gode løsninger for overskuddsenergi? Det var det siste.